Yürü böyle halde zaten. Estağfurullah. Alo. Hey. Alo. Står det lenge nå? Så der det gikk og så gikk den over. Pusle over. Jeg har ikke sett flere, nei. Nei. Jeg så den på lang avstand. Ja, nå rusler jeg. Ja. Ha det. Så jeg svinger inn den der. Nervøs i hele tatt. Har du øple bak her da, uten å gjøre for bra bevegelser? Kjør litt nærmere. Ja, ikke så mye. Så legger du bare tilbake.